Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Naboserien. God dag. Hello. Ja, så er liv i han der kålhue i dag. Det er det, vet du. Ja. Stått ut på her og tatt kaffekoppen min på morgenen, og hørt på at du har snorket så panelen har vrengt seg innenfor her. Er det noen som har drevet med noe så panelen har vrengt seg, så er det du. Og da har du feset så fælt at det er tappet på veggen. Det har jeg alldeles ikke gjort. Jo, det er med blomsten på kjøkkenet daua. Jeg kastet den ned. Nei. Har du kastet den? Ja, jeg krøllet seg jo sammen som en, ja, druknende mark. Ikke bra, ikke bra. Nei. Men ja, sanningen er at Mø kan ikke stå her og prate med. Nei, så absolutt ikke. Men akkurat i dag så er det faktisk travelt. Og det, i dag så er det krise. Ja, det er ikke tull. Dette her er ikke noe, ja, slik som det pleier å være når vi sier at det er krise med litt sånn skuespill og greier. Det som er nå, at hønuten våres, de er på tur til å takke for seg, fordi de har ikke mat. Så vi må bare styrte gjennom dette, sånn Rogern, han skal fore høner, og jeg skal fore gris. Ja. Så når det er gjort, så skal vi til med litt andre ting i dag også. Vi skal selge noe maple syrup på litt. Ja, vi skulle prøve på det også i dag. Ja. Og så er det, vi skal sjekke produksjonsleddet vårt i dag, vi skal sjekke møbelen. Oi. Ja, du er ute og kjører traktor i dag. Ja da. Ja, sjekke møbler og sånn, ja. Og det er mye sånn smådiverse som skal sjekkes ut. Så dette her blir en sånn dag med, det er mye som skjer. Altså, det er ikke så mye sånn der, som vi indirekte gjør, men det skal sjekkes ut da. Nå står hengeren her den da, Roger. Ja, den står her den da. Vi har vi har både her, både med den Junkari og den andre. Ja, da tar du den du vil ha, og så tar jeg med meg den jeg vil ha. Ja, du kan da få lov til å ha den Junkari-hengeren du da, for den var du jo veldig fornøyd med. Så kan jeg ta dette fæle beistet. Det kan hende vi ser Massin kanskje ikke er Massin her i dag. Åh? Ja, den er ikke så fælt. Nei, men denne hengeren er et forferdelig beist, altså. Hukser du ikke at vi har kjørt denne her på små traktor før, da? Jo, det stemmer det. Du er ikke noe glad i det. Nei, så ja. Går det galt i dag, så går det galt i dag. Jeg har den innstillingen jeg nå. For at Massin, han har ganget mye. Han er en forferdelig dieselhest. Så ja, går det galt som sagt, så da får det bare vare. Da får vi kjøpe oss noe annet. Det kan jo hende folk begynner å bli leit og se at det kjører masse. Ja, det kan jo hende. Nå har det vært AL. Ja, jeg har jo ikke kjørt noe annet. Jeg har kjørt Jondyren din og litt Fiat, that's it. Ja, det det er vel eneste også. For du har ikke kjørt noe annet, du. Nei. Så, men derfor jeg har brukt den så mye da, er jo på grunn til at han er jo som skaft for plassen. Ja. Han er liten, han er snedig, og han går som et tolever. Jo, det gjør han jo, men allikevel da. Skal vi se. Da tenker jeg det første jeg kjører inn til grisen i dag er solsikke, for det vil jeg nok ha. Ja. Og du vet, fy flate, jeg skal ha med meg ned i bakkatten, så skal jeg ha med meg 20 tonn. Det kan bli spennende, det. Ja, du, jeg merker det her. Allerede så begynner den traktoren her å slite. Og så skjedde det der. Der lurer jeg på. Det der var spennstig greier. Ja, det vil jeg tørre å påstå. Jeg er på tur opp til hønen nå. Vi er med oppe i siloen. Da kan du vente ved hønnen. Ja, jeg venter ved hønnen, ja. Men jeg må oppe i siloen. Ja. Jeg er på tur ned, og dette her er bare en meget utrivelig situasjon.
Ja, jeg står nede her, ja, så du klarer å passere meg i hvert fall. Ja. Åh. Og det sier... Åh, skal du ta det med ro? Ja, det skal jeg love deg at jeg gjør også. For dette skal jeg på oss også, jeg. Hvis ja, så bakhjulene mine... Du kjøre, sånn. Ja, når jeg svinger, så bakhjulene mine, de blir jo dyttet i alle retninger. Ja, du, det vil jeg nok tro. Slutt å være sånn, da, flate fordømte henger. Dytte med til vegen. Den hengeren der er en sånn lystknuser. Den humpen hadde jeg glemt. Åh. Kom igjen nå. Nå er jeg i hvert fall nede til disse bakkappen. Ja. Og da er det bare den siste humpen ned til grisen, så da går vel dette greit lille det da. Det skal vel gjøre det da. Jeg er snart oppe ved siloen, ja, så jeg skal snu. Ja. Åh, ja. Fy flatte. Så det går bra, vel? Ja. Er du litt tvilende? Neida, altså det går dette her, men det er slik akkurat på det hengende håret. Ja. Ja, du kan jo tenke 20 tonn pluss, det blir litt da. På en traktor som veger, knappe 4 tonn. Ja, ikke sant. At dette gikk bra, det er ikke min skyld. Nei. Sånn, kjør på solsikke. Jeg lurer på om jeg får inn alt, altså det er 20 tonn da. Det er jo begrenset en hvor mye noe gris ned. Jeg vil se her. Hvis jeg hadde lært meg til å kjøre traktorene, så hadde det kanskje vært i ålet i de her. 1%. 1%? Er det at de henger. Å du, det er det. Så sanningen er at det der, det var 20 tonn med mat. Da var det nummeret før grisen med begynte å gå gale da. Jeg driver og fyller i at hønsa nå. Ja, jeg skal ta oss og sette inn denne der... Det var 17 tonn. Det var 17 tonn, ja. Ja, og det ble litt annet noe i den hengeren for å si det sånn, så jeg må ta en tur til. Ja. Nå setter jeg at denne der TDK-hengeren nede her, inni dette der avluka hos grisen, der det går an til å parke utstyr. Ja, og for ikke egentlig. For da har vi en henger nede her som er dedikert til det bruket der. Ja. Sånn. Men, helm, det kunne jeg faktisk ha kjørt inn pittelitt tå. Så da lurer jeg på om jeg skal ta det også. Ja, jeg lurer på om jeg skal reise bort på garen og så hente den helmblåseren. Ja. Og så få helmen opp litt da. Tror du sette den på låven? Gjorde du ikke da? Helmblåseren? Jo, jeg sette den sto. Ja. Nå skal jeg komme meg borti der. Ja, nå glemte jeg å sjekke drivhuset, men det kan man sjekke når man skal ned og hente mer maple-sirup for salg i dag. Ja. Åja, det så ut som du hadde sendt den Fiat'en ut for den bakken, tenkte jeg den hadde drevet med nå. Det var heldigvis ikke slik da. Nei. Ja, vi har jo noen der nye maskiner med Kubota'en. Ja, det er vel, vi har jo den og vi da. Da skal jeg hente helmblåseren, og så tror jeg gjør det slik at den Kubota'en skal få lov til å stå på buntelagret. Ja, det er ikke dumt. For da når vi trenger noe bunter og slik, så bør vi ikke ha med oss noe annet. Da er det bare å reise opp, så står det maskiner i klart til å bare kunne lempe og gjøre det vi trenger. Ja. Åja. Diesel, det trenger ikke så langt i dag. Nei. Vi må se. Det gikk bra dette også. Det er i hvert fall lite skyld av Stroger, det. Det står på i dag, du også. Jeg står på i dag, ja. Jeg tenker da at disse dyra er sultne, stakkar. Ja. Det er da garantert. Ja, også er det en ting til som skulle være prioritert i dag.
Det er å få ut denne der møkka hos kyden. For nå begynner det å bli ekstremt dårlige kår. Den må ut. Så jeg lurer lite på... det skulle jo vært pløgget opp. Som jeg kunne bare kvittet ut med alt så heiter møkk. Ja. Kanskje det med noe vi skulle prøvd å i hvert fall begynne med i dag da. Å pløye opp en sted, slik at vi kan få kjørt ut dette. Er det det skulle ha vært igjen da? Nei. Kunne jo pløgg der vi hadde på møkk sist da. Ja, det kunne vi faktisk. Vi sier at huset der, bare pløgg det opp og bare... Ja, for der er det jo kjapt å kjøre med, så det er ikke så langt for å få unna noe møkk. Nei, det er ikke det. Skal vi se... Og så har vi muligheten til å pløye... Når vi kjører ned i bakken og setter jordet ned om dieselfatet. Der kan vi pløye hvis vi vil. Ja. Skal jeg kjøre litt hjullaster og så prøve å få inn... mat og tyden i dag. Det kan du bare gjøre. Jeg vet ikke, hvis du ser på padden, skulle det ha vært helm der med, eller? Jeg kan se på padden da. Nei, de greier seg igjen da. Ja. Ja, og så var det ull, skulle vi bare fjerne med. Det skulle det så absolutt. Da er det bare stryk på pløying i dag, for det går ikke. Det er ikke tid. Nei. Det får vi til tid til da, men... Her kommer jeg! Tenkte jeg skulle skremme deg litt. Der kom du da! Ja, ja. Speedy gone piss kommer fort han. Ja da, du har... Rett forbi. Du prater på at jeg har full gass. Jeg vet ikke. gjør det mest mulig, vet du, på minst mulig tid i dag. Ja, du, det har jeg skjønt. Og så skal du få lov til å gå innom Olga i dag og be å slutte med en av dere fordømte maisbøtten sin. Neida. Jo. Ja, men det er folk som bestiller det. Nå fikk jeg klager i dag til han ned på Reman. Åh? Ja. Han med hadde kjøpt seg kake. Ja. Og så for han skulle testsmake og kanskje begynne å selge han av bakelsen din. Ja. Ja. Nei, han var klar til å selge helt til han tok en bit han da. Jaha. Da var han ikke fullt så glad lenger, fordi at han likte ikke mais i kaka si. Altså, vi lager både med og uten av. Ja, det hadde tydeligvis, da hadde Olga sendt feil da, fordi at han hadde søtt og et bløt kake med mais i. Hvem som vil ha det da? Nei, det er utvalgte kunder da, som bestiller også. Ja, det... Smakslaukaten deres måtte ha døtt ut i så fall dagen det har vært født. Mais og krem. Ja, ja. Hadde det noe enda vært sjokoladekake, så? Hvem er dette? Hæ? Åh. Frankeren er ute på Mørgåkvisten. Han kom opp igjennom... ja, han skal sikkert lagre honningen sin, eller selge han, eller et eller annet. Ja, det kan nok hende. Man hadde i hvert fall et forferdelig lass. Og du har ikke hatt at luka på denne her, altså. Roger! Prater du på Thor, for denne sto oppe i hele gårdet? Ja, det var ikke jeg som fôret hun sist, for jeg kjørte mjøl til fabrikken, jeg. Nei, kun til fabrikken for å lage mjøl. Åja? Så baddy baddy, buse holdt det på å si. Skal vi se, Mr. Kubota står her og smiler til meg. Sånn. Men, det går... ja, det går en halv måned på å komme seg opp med denne maskinen her, da, dit jeg skal. Så, jeg tenker det at nå kjører jeg opp, og så får jeg lempe opp i halv, og så kjører jeg ned til grisen. Og så skal vi komme i gang der, og så får vi se da, om vi køster på oss en tur til. Bare til kyden, bare slik at vi tenker at nå er vi ferdige med helmen for en stund, så slipper vi å drive og trave med det opp med ei eneste gang. Så, vi må bare se oss når jeg har kommet på puntelager.
Sånn, da folkens, er det i den forstand at vi kan kjøre inn helm, så da, blam, der gikk Petum på. Det er nok ikke så hele bunten reise, tror jeg. Eller kanskje. Det begynner å bli noen dyr, nå har jeg ikke sjekket over hvor mange det er. Nei, nå har vi hatt 5100 liter. Ja. Da kommer resten opp til det da, Roger. Ja. Men det er bra, det. Kanskje jeg klarer å kvitte med akkurat menn, men det, ja, jeg har mine tvil. Men jeg vet det at han godeste Frank, han er ute og kjører i dag. Så det kan hende at møte på han, så vi får ta oss og ha Augutten Maus i dag nå, da. Kan være lurt. Ja, du vet det er så bratt her med enkelte steder, da, at jeg ser jo ikke, ser ikke noe annet enn tak inn i denne hytta her. Nei. Hvem var glad for å få litt mat av så dyra? Det var det, ja. Du var nok etterlengt, ja. Her kommer en her. Jeg må inn her. Hallo. Prøvde å helse, jeg holdt på å kjøre tog. Er du som begynner å bli uforsiktig nå? Neida. Jo da. Bumpen min! Ja, der ser du. Pæ! Sa det jo! Ja, ja! Lortefran, så er det noen som kjører gala her, ser du. Nei. Jau. Jeg kjører da alltid pent og pyntelig. Du er slik speedy gong gærning, du. Nei. Jau. Oi, sant. Skal snart ut og kjøre lastebil en dag, da. Ja. Når vi skal ta for oss disse storsalga våres. Det skal bli spennende. Skal vi se, hvor er du? Jeg er på tur ned og opp mot sauen nå. Ok, ja, nei, men det er greit for meg. Jeg kjørte åben med og tok jordet, slik at vi ikke skulle møte innan. Ja, nei, jeg kjører den samme veien som jeg pleier å kjøre, jeg vet du. Ja, nei, men da er det greit. Det er fornuftig for både med hus og folk at vi ikke møter innan, tror jeg. Ja, jeg tror kanskje det. Og så var det. Hvor mye av den bunten får min? Det må du spørre om. Vi sikkert har natt rundt 2000 liter. Ja, 2015 liter ble det stoppet. Ja. Men, flata altså. Vi skulle ha så tenkt ut som når vi setter opp disse der buntelagret. Fordi at bort på der så skulle vi ha hatt et oppbevaringsbygning da, vet du, for å kunne ha sett fra oss både med powerfood-mikseren og denne her. Så vi slipper å drive og reise helt bort til fjøset bare for å hente, for så å fylle og så reise tilbake, satt. Ja, men det er helmblåseren du prater på nå, ikke sant? Japp. Og for ikke å parkere inn i skuret som er ved siden til verste, for da blir ikke veien så lang da. Da er det snart like rett å putte den inn i egghuset til hønuten, da. Ja, faktisk. For da er det jo enda nemmer, men vi skal få sette oss opp et skur oppå der, altså. Et slik, ikke noe avansert. Nei. Men bare slik at vi kan få inn kuboltan, helmblåseren og den der... Powerfood-vogna. Ja. Og så kunne vi fått inn noen hengere og slek oppå der, sånn at når vi skal drive og hente ting, så kan vi reise opp, så står hengere i nærheten. For det er jo en ting vi sprer utover alle steden. Ja. Og så må vi kjøre langt og lenge for å finne at det er en dum henger. Du står litt oppe her du nå. Nei. Jeg er oppe ved hundepønet. Tenkte jeg bare ville ta en kjapp tur opp og bare sjekke muligheten. Ja, gjør det. Og da tror jeg kanskje slik i toppen til knollen at jeg har en liten sånn idé. Men da skal vi ikke bruke den der entreprenøren vi brukte sist. Nei, det skal vi ikke. Så han tror jeg egentlig slik innerst inne ønsket at vi skulle ha problemer. Ja du, det tror jeg jo, du.
Han var ikke noe særlig blid i år, han Frank Helland, altså etter han hadde vært ute og kjørt Scania ned i bakken her. Nei. Det er jo merkelig at han fikk det til også, da, for det... Altså, det vi sa, det var at vi hadde lite utstyr. Ja. Men jeg tror ikke den tok så fryktelig høgde for det. Nei. Nei, for det jeg tenkte, når vi kommer opp, og så rett på baksiden til bakeriet, der har vi jo alt dette skogsestyret som bare ble ja. Gått ifra. Ja. Men oppå platten her, her hadde det vært fint, og så jevnet ut, og så hatt opp et skur. Ja. Hvis vi går inn, tek opp mobilen, og så tek meg en titt på bygninger. Skur, skur på veggen der. For da kunne vi kanskje ha brukt... da kunne vi kanskje kjørt opp minigraveren åt deg i kveld, og så kunne vi ha sett og flate ut med den. For du jeg klarer det, du. Ja, ja. Jeg har sett på et fint skur, jeg. Ja. Kostet 302 000, ferdig oppsett. Det var ikke halvgjeldig da. Nei, det vil jeg faktisk si var innenfor pris. Ja. Men da skal jeg fyre opp av traktoren, og så tenker jeg det at... ja. Den helmbunten der, kanskje jeg bare skal ta den inn til buntelagret. Ja, det kan den du vel gjøre. Den så ligget i maskinen. Men da tenker jeg da at det vil jeg ha gravd i kveld, fordi det er spådd snø i mørgo. Ja. Så grava på som pokkeren, og så skal jeg kontakte disse folket og høre om det har muligheten til å komme og sette opp da. Ja. Men da lurer jeg på, jeg har ikke tid til å ta likan egentlig med rundt på alt dikkene folkens, for det er så mye i produksjonsledd alle stand, så jeg lytter liksom litt hit og litt dit. Men jeg tenker nå kjører vi i hvert fall ned hit da i fellesskap til møbelprodusenten vår, og så ser vi hva som foregår her, og så kan vi ta en tur ned og se på salaten i fellesskap og se om det begynner å bli noen salgsvarer. Det burde det bli i hvert fall. Møbler er det ingenting enn da enda. Det skjønner jeg egentlig litt da. Det vil vel ta seg tid kanskje. Ja. Men derimot salat burde det jo begynne slik smått å komme noe til da. Det burde det. Så da skal vi krype oss ned i hølå her. Skal vi se. Det er litt kult å drive og kjøre på denne garen her. Det er så mye kriker og kroker og... Ja, kul plass. Nei, det er ikke kommet salat enda heller. Er det rart? Det er drivmine her da. Det er nesten så jeg skulle gått inn og kjafta litt, men da... blir det bare dårlig med salat da. Det kan vel hende det blir heller laver stemning, da. Ja. Jeg må vel innom Alba i dag også, jeg vet. Det må du. Du har to paller med bløttkake, så jeg. Ja. Her er meg 1, 2, 3, 4, 5 paller med smør som skruer opp i Olga. Det har kommet mjøl som skruer opp i Olga, og en andel som skruer selt. Ja. Som har ting. Det blir litt, ja. Nå har det jo, nå har det jo kommet en ny kolonval også. Den har jo ikke folken sett enda da, men nå har det kommet en butikk nede ved pizzerian, så han har lagt inn en skikkelig bestilling. Ja, det er bra da. Ja. Da tenker jeg det, nå skal jeg finne fram henger og styr og stell, og så skal jeg begynne å lesse opp ull, så skal vi sette i gang ullvarefabrikken. Nå vet jeg ikke hva du driver med, Roger. Akkurat nå så er jeg ferdig med å fôre kyden, så nå skal jeg vaske denne her hjullasteren, og så skal jeg parkere den, og så får jeg se hva jeg begynner med etter det. Ja, da kan du jo egentlig få lov til å følge på med meg, for at da kan du kjøre traktor og pallegaffel, og så kan jeg kjøre traktor med henger. Det kan jeg gjøre.
Yes, nei, men da, vi mekker og ordner, vi må også bare se oss med snart. Sånn, da har vi kommet oss et par hår til lenger frem, ja. Så nå skal Rogern få levert inn den ulla vår. Det var ikke det at det var så mye, men det ville det bli noe. Så der, ja. Mens han kjører litt, skal jeg snike med her. Ja, det blir noe å snike også, da. Ja, da, jeg så da at jeg holdt på å få den der i huet. Ja, ja. Jeg vil at vi skal lage, ja, tekstiler ull. Ja, for vi kan jo ikke lage kleo her, nei. Vi må lage tekstil, og så må vi sende eventuelt viar. Ja, ja. For å lage kleo. Ja. Da aktiverer vi produksjonen. Sånn. Da går det som smurt det der, Roger. Gjør det, vet du. Så det siste vi skal gjøre nå i dag, det er da at vi må ned og hente utevin og den der salgshengeren. Så skal vi ta med oss maple syrup, og så skal vi kjøre det ned på nye sjappa. Og få levert der. Det blir det siste som er det vi skal gjøre i dag, ja. Ja. Skulle justert ned følsomheten på lastapparat stikka di, ser jeg. I da. Da tror du nok Rogern hadde blitt irritert med å sitte og vente 20 lange og 20 breie. Kan hende. Hvor er dette? Jeg ser ingenting, for jeg ser deg, ditt nek. Ta oss ned, Lekka! Ja. Ja, men jeg ser jo ikke da når du skal bruke hele lengden din foran en pall. Jeg sto ikke framfor den! Du sto framfor den, du! Nå, chatten, nå kan ikke faktisk skrive at den må bytte ut underbuksa si. For hvis den trodde jeg sto framfor pallen der... Hvorfor så jeg deg hvis du sto framfor pallen? For jeg sto sånn her? Ja, nettopp. Er dette bi for noe? Nei, så vidt jeg ser, så sitter du i midt senterert i en traktor. Jeg står halva meter til venstre fra en pall. Da regner jeg med det at du klarer å se da. Nei. Er jeg inne på noe her? Ja. Ja. Ah, du er med en fin skrue. Du er med en fin skrue, du. Fytt i bikkja. Well. Ja, det kan du si. Såg jeg før med at du kjørte beint i hengeren til en Frank? Neida. Jeg har full kontroll. Er det da jeg skal si LOL? Det er vel helst, det er sikkert. Neida. Det går bra. Men nå er det siste pallen, og da skal vi komme hvis vi gjør etter det. Fy flate, den traktoren min begynner å bli stakkarslig, ass. Yay! Sånn! Du tok husveggen, du, ja. Ja, men du har parkert så tom. Jeg? Ja, du! Flatt. Nå driver ikke du og rygger. Jo. Ja, så rygg da. Makan det er. Du er dås, Mikkel. Får du rygge da? Sjå på Thor, han har rygget helt opp, han har rygget fort gjort nå. Nei! Jeg skulle opp! Ditt fordømme det! Din makk! Jeg har en jobb å ta meg til her også, ja. Boom, boom, boom! Ja.
Nei, men folkens, vi må hente hengere og UTB og styr og stell, så vi bare se snart. Sånn, da har vi med oss faktisk alt vi har produsert i maple syrup. Ja. Så det skal vi få solgt nå, ned på nye butikken. Og det blir som sagt det siste vi gjør i dag. Ja, men takk på kan... Og mørkt det begynner å bli, så tror jeg det er like greit også. Ja. Så nå kjørte jeg asfaltert vei før, når vi er så tunge, så jeg ser ikke helt grunnlaget i å drive og kjøre denne grusvegen og ratt spinne seg fast og laus og ja. Plutselig så har vi vraka ut i ben, og det... Det har vi ikke muligheten til. Nei. Så slakket og gutt i svingatten. Ja. Vi har tross alt 3,8 tonn bak på denne hengen. Ja. Da jobber på meieri enda. Ja, ja, det er vel nattevakt på meieri rundt omkring, kanskje. Det skal du nok ikke se bort ifra meg. Men at vi kjører innom garn, det må vi gjøre. For hvis vi skal kjøre hele runda rundt, det blir for langt. Det blir alt for mye veikkjøring, for å si det slik. Ja, for nå er det sånn. Nei, men i alle land. Hæ? Olga på jobb enda. Ja, ja. Og hun er sikkert sinnet på det, vet du, som ikke har kommet for disse pallappene hun har spurt om i 3 dager nå. Du må bare vente. Du kommer nok sikkert å få en kommentar at hvorfor kom du ikke innom til meg når du først var ute og kjørte i går? Ja. Hæ? Jeg får ta en tur innom meg på morgenen i morgen. Og sto og knyttet ned i veglasruta, hva? Det gjorde han. Jeg tror jeg ser når deg bor du der, ja. Nei, jeg skal ikke bort og prate med Olga. Jo. Nei. Det er Rogers. Jeg kan se når deg, for da kan jeg gjøre andre ting. Det er Rogers bakeri, ikke Tors. Det er for så vidt sant. Vi kan reise i fellesskap. Skal du bruke meg som menneskelig skjold? Jeg hadde tenkt det. Skal vi se, er porten oppe eller en hattattru? Den er ikke oppe. Ta opp du da, Roger. Må finne porten først. Ja. Sånn. Da kan den bare stå oppe til mørgo. Ja, gjør. Kjører det, ja. Det er helt rettikt. Det kunne ha vært hakk i vassere lys på dette her. Ja, og jeg har jo bestilt så mye til den som bare ligger. Det er jo LED-bar og blitzbom og greier, men jeg har jo aldri bestemt meg for om jeg vil ha 4 seter utgaver eller 2 seter, men han sier jo det da, at det er jo greit å ha ekstra når den frankeren er med. Absolutt, absolutt. Er det mørkt og noe? Skulle hatt LED-barn, jeg skulle egentlig taket til før jeg selgte New Holland, vet du. Det skulle du gjort da, vet du. Men jeg vet at de er ganske tett ved, så da er det greit. Ja. Da skal vi ned her, og så er det... Jeg ser lyset i da. Ja, så der du. For her er pizzeria, det er stengt for dagen da, ja. Det var dårlig dealen. Ja, du mente faktisk at man skulle kjøpe mye pizza, jeg. Ja, jeg tenkte på det samme selv, ja, men da slapp vi jo det, da. Skal vi se, ja. Er det på baksiden her, tror du? Ja. Ja, da er det, ja. Sånn. Skal vi se da, hvor mye blir dette verdt, hvis vi får solgt alt, da? Det var jo noe jeg ikke hadde tenkt på. Får vi ikke solgt alt oppe her, så vet jeg det er flere som vil ha sirup, så det går bra. Ja, ja. Må jeg med 20% der? 10? 5? Ja da. Åh, 184.189 kroner! Jo, hva hadde det vært penger, dette? Det var voldsomt, da. At ikke vi har produsert og konsentrert oss mer om maple syrupen, det var litt flaut. Det var bitterlig flaut, ja.
Nei, men da folkens, vi skal styrte opp at, og så se oss med når vi kommer inn til Mion Roger. Sånn, da er vi endelig oppatt i trygge omgivelser hjemme. Så da ble det ikke noe pizza ute. Så da får vi se da, hvordan Roger lager i dag. Det blir så meget som hold på hatten. Ja. Det blir, det skal ikke bli noe tull nå altså. Så det blir, biff med fløtegratinerte poteter. Og da, vet du, skal vi ta kosus. Det skal vi, og så kan vi blæve frem noe på YouTube og noen greier. Det kan vi gjøre. Så skal vi ta kvelden med ro. Det ble jo, ja. Altså, jeg rakk ikke like mye som jeg hadde meint. Men vi er nå i hvert fall i god gang. Så neste gang, da skal vi bort til Volga og styre og stelle. Og fortsette å mykke til denne produksjonstiden. Så dette her blir bra av det. Gjør det. Nei, men da, enkelt er best, har jeg hørt, så da skal han, Roger få lov til å si ha da. Ha det bra, folkens. Yes, yes, frem til neste gang, sier takk for i dag, og så se oss med dem. Ha det bra.